Hei. Jeg skal gjøre i dag litt rent innsikt, men hjemmeprodukt. Men jeg heller det her på hjemme, litt produkten. Med den produkten jeg skal lage en skrap, heter den på innsikt. Også en mask med en egg. Også en vask med vann med temperatur 35 grader eller 40. Men 35 det er veldig bedre fra innsikt også derma. Nå jeg skal vinegur med min innsikt. Jeg kjenner min derma. Det her museet, ikke så mye fett. Også jeg vet hva jeg skal bruke. Det er helt bio, en maske på hjemme. Jeg skal bruke litt hønnestø, jeg skal bruke litt ekstra vegin egg med vitamin E, du kjente den. Litt eddik fra epleeddik. Bare sånn hjemme er lagt. Liten kokosolje, jeg har her liten kokos også, god flaske. Med gjetter, så det er kjempefint. Også litt vaselin. Vaselin, du kjente, er veldig, veldig viktig å bruke litt på innsiktet. Men veldig litt, ikke så mye, men det er veldig fett. Også bruker å åpne og passe på det med den. Litt sitron. Ja, ikke så mye, men jeg har tukt den bare litt. En, to, en skje, ikke så mye mer. Nå er jeg her på min sukker. Jeg har vast to skje med sukker på hjemmesukker. Det har forskjellige sukker, også karamellsukker, men jeg fikk bare vaniljesukker. Nå jeg skal begynne gur på den. Men min video, og jeg skal sitte andre siden, du må vente litt.